Ja, det var jo i 1926. Det var noen som tok initiativ til å kjøpe og samle inn instrumenter til ei gruppe barn og ungdom som de håpte hadde lyst til å spille. Så det starta jo for en del år tilbake. Det blir jo over 90 år siden nå, da. Så engasjementet var sikkert kjempestort, og det var en suksess òg, så langt jeg kan forstå historien. Så det lever den dag i dag. Nei, nå har vi spilt en del på dette repertoaret som vi skal ha 17. mai siden mars måned, tenker jeg. Mars, april, mai blir jo forberedelsen. Så er vi ute og trener litt på mars, og at det skal se litt bra ut når vi kommer. Og, ja, så vi har lagt litt sjel i dette. Barn og ungdom trenger tilhørighet. De trenger en plass å være, de trenger en plass å bli sett. Alle mennesker trenger en type identitet. Det får de i et skolekorps. Alle skal med, ingen reservebenk. Og det som er gøy å se når du er i et skolekorps en del år sammenhengende, det er at man opplever at de eldste tar veldig godt vare på de yngste. Vi har ordna masse med Før 17. mai skal vi også pusse instrumentene, så vi skal være klar dagevis før og ordne masse med instrumenter og noter og alt. Det er ingen som blir utestengt eller noe, så vi er veldig gode venner. Ja. Føler dere et press om å gjøre det ekstra bra på 17. mai, eller? Nei, sånn litt, kanskje.